På slutten av dine kveldsbønn, så lyser vi velsignelsen. Det kan være rare ord å bli møtt med. Hva betyr det at Gud skal la sitt ansikt lyse over oss? Det Gud ønsker for oss, også i perioder som er preget av tungsinn, ensomhet, kjedsomhet, avmakt, det er det gode. I profeten Jeremia så kan vi lese: «Jeg vet hvilke tanker jeg har med dere, sier Herren. Fredstanker og ikke ulykkestanker. Jeg vil gi dere fremtid og håp.» Gud ønsker oss det gode, og han har skapt oss til fellesskap med hverandre. I musikalen Les Misérables så lyder en av de siste linjer: «Å elske et annet menneske, det er å se Guds ansikt.» Og det er helt sant. La derfor dette være en invitasjon til å lyse Guds velsignelse videre. Nå kanskje over telefon, over nettet eller fra balkong til balkong. Gjennom at vi med kjærlighet møter hverandre med åpne ansikt og minner hverandre på fremtiden og håpet. Jeg synger meg en blå, blå salme. Når dagen svinger hatten til farvel, og ror med sakte håretak mot strender, dit alle dager ror når det blir kveld. Da søker jeg min hvile ved treets trygge rot, men sankthansormer gløder grønt ved gresset med min fot. Da synger jeg min salme. Jeg synger meg en blå, blå salme til deg, du hånd som sanker og som sår, og senker deg med signing over jorden til egetom for alle våre sår, og byr oss rette ryggen, stå opp og gå i strid, med løftet hode skal hver sjel gå inn i Herrens tid. Så synger vi vår salme. Ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigner deg og varer deg. Herren la sitt åndelighet lyse over deg og være deg nådig. Herren lyfter sitt åndelighet mot deg og gir deg fred. Amen.